Vi er ferdig der, gutta! Vi samler oss til en dødball! Kom igjen! Blir det match I Kristiansund? Det klart man har jo hørt mye, og, men jeg har egentlig prøvd å tenke det minst mulig på det. Og bare komme opp her og gjøre min egen vurdering ut av det. Hva slags vurderinger du gjør egentlig? Nei, det klart jeg må jo tenke på spillernes sikkerhet da. Det det som hovedfokus, og det man ser på da jo hvor hardt og glatt det egentlig, sant? Men her det jobbet godt, og de feltene hvor de ligger på, det jo kanskje de beste feltene, holdt jeg på å si. Så det, der det I hvert fall ikke noe problem. Og resten på en måte greit. Vi snart I desember, så banen grei da. Varmekablene ikke fungert optimalt, men de har jobbet og stått på de siste døgnene her, og det ganske så gode spilleforhold, selv om det enkelte partier hvor det bitterlitt hardt, men det skal spillerne tåle godt. Prøver å komme seg rundt, hører han bra. Trøkk ut av, så det Rakneberg, publikum vil ha skuddet, det får de også! Til, og så plukkes den, og Krasa! Dunkes på den sender I mål! Og det Duarte Moreira! Var vel det siste sparket på ballen, for det skal avgjøres fra 11 meters sparket. Det sånne kvelder som det vi holdt på å trene på og har mange hverdager for. Utrolig deilig. Og så det sånn at fotball, vi alltid jager det neste skjønn om 4 dager. Og det begynner vi å tenke på allerede nå med en gang. Mat, drikke, restitusjon. Gjør alt vi trenger nå, for vi skal være godt
forberedt til søndagen. Vi skal ta Kongsvinger da, og vi skal legge god plan og ta deg. Men hvis vi bare tenker neste, så blir det dritkjedelig. Vi må nyte øyeblikket litt grann. Så tenk det neste med alt dere gjør i kveld, med mat, drikke, søvn, restitusjon, ta vare på dere selv. Men nyt øyeblikket og kvelden, så møtes vi igjen her i morgen klokka 12. Det blir ikke felles trening på noen som helst måte, men vi møtes her klokka 12 i garderoba, tar en oppsummering, og da vi helt ferdige med kampen som i dag. Og så går vi videre. Men nyt det som har vært. Jeg er imponert over måten dere løste ekstraomgangene og straffekonken på. Det var tvers gjennom profesjonelt og godt forberedt. Grattis med seieren. Hvor er han? Vinny! Wait, why are you stealing this? No, Ron, put this on my place. Why? I don't want this. You steal it. Congratulations. Thank you. Der entrer spillerne. Jemselund Matta får trampeklapp. Slår ut til venstre. Oskar Sivertsen skyter! Kristiansund! De går opp i ledelsen! Grodås han fortsetter løpet sitt, han får også ball, så slår han inn, det godt gjort! Lar den gå, det skuddet, og der er utligningen et faktum! I denne kampen, Kongsvinger. Åh, det en stygg feil! Og Benjamin Stokke, han sender Kristiansund opp i 2! Herlig vending av Willumsson. Willumsson til Broholm, Broholm skyter! Åh, så sender han Kristiansund opp i 3! Åh, det mye plass å kontre på! Her kommer Oskar Sivertsen! Hellav stormer for å rekke han, rekker du det? Sivertsen på tvers til Broholm, Marius Broholm, skuddfinta, og sender Kristiansund opp i 4-1! Det det siste som skjer, og det Kristiansund som skal spille kvalik. Nordmøre stadion, her har folk hata komme, her blåser det, og herjer uansett hva slags årstid det er. Disse kvalikkampene inn på første stopp, og det farlig! Aha. Så kommer innlegget, da Stokke! Så har en mulighet Kristiansund får! Flott ball fra Kiel Olsen, og så treffer ikke Petter Strande. Det gjør ikke så mye, for Vålinga kan fortsette! Og der kommer skåringen! Daniel Håkans! Opp mot Ofkir, det en nydelig ball av Bjørdal. Kommer Juklerud rundt og får ballen også. Her det Juklerud! 2-0 Vålerenga! Vålerenga har gjort halve jobben. De skal til Intility på søndag. Men Simen Juklerud og Vålerenga, de kan i hvert fall juble for at de har skaffet seg et meget, meget godt utgangspunkt. Veldig prof gjennomføring. En god kamp fra Geir Bakkesmann. Thank you.
Det skal kastes langt. Dette det absolutt siste som skjer. Her om Kiel Olsen. Bitri mannen å treffe. Løftes. Og den ballen hendes unna, og vi får straffespark om Eliteseriebillettet. Eliteserien 2024 i potten, og Børven setter. Og her setter han rolig ballen til rett side, og Storevik går feil. Setter han straffesparket, det gjør han. Willumsson. Åh, så redder Storevik, han blir stående! Men Jakob Storevik går tidlig ut fra streken, og derfor tror dette kommer til å bli tatt opp igjen. God halvmeter på utsida av streken, tror jeg, i det straffesparket blir tatt. Ja da, ingen tvil om det. Nei, den setter han! Den setter han veldig trygt opp ved stolpen. Hopkir setter den! Meget godt straffespark helt inne ved stolpen. Abrohom setter den også. Og setter han også! Det en strålende straffespark av Ilic! Og Ulvesand nå da, setter ballen i nettet. 4-4. Nå det 1-1 straffe. Helt til 1 mister og 1 skårer. Christian Borchgrevink. Den reddes av Mbaye! Den reddes av Mbaye! Christian Borchgrevink bommer! Og da skal Kristiansund skyte sitt straffespark for en eliteserieplass i 2024. Thank you.
Gratulerer. Hva sier jeg nå, Max? Nei, det faen meg sykt. Jeg tror det samtlige i fotball-Norge, inkludert kanskje noen av våre egne, ikke har trua på det. Men, nei, det helt sinnssykt, ass. Jeg vet ikke hva jeg sier i gang. Jeg er så jævla stolt av laget, og vi beviser at vi klarer å få til hva som helst. Det er jævla del. Jeg har trua på at vi kom til å klare det. Jeg tror ikke på oss at vi smiler og flirer og styrer. Vi liksom, ja, vi hadde glede da, mens vi gjorde det. Jeg tror de var pissnervøse gjennom hele matchen. De gledet seg ikke til straffe eller ekstra omgang eller noe, så jeg tror vi bare tok dem mentalt, tenkte jeg. Jo, slutt da. Slutt fire og ben da. Her da. Hva sa jeg til deg? Jeg har ikke ord, altså. Helt tom, jeg tror ikke jeg har gått opp med meg. Det er helt sinnssykt. Hva tenkte du da målet dette gikk inn? Da tenkte jeg, nå kjører vi. Da peiser på, fikk vi den andre, og så ser du hvor shaken vi blir. Tar vi på straffe, det er ikke bra. Vi går fra start og ja, pisser på dem egentlig. Vi har full kontroll og nei, tom for jord. Hva blir det å spille litt i serien neste år? Det blir knall. Jeg har ikke gått opp helt ennå, tror jeg, men når det gjør, så skal vi gjøre en helvete. Champion! Champion! Er vi klare for litt siden neste? Nydelig, gratulerer. Musikk da! Jeg våkna igjen da!